kommer til Brett som tar på oss. Jeg bommer visst, men det var godt, for det her er ikke et spill som er verdt å ødelegge. Etter her, når jeg spilte dette spillet her, så tenkte jeg øyeblikkelig, Ticket to Ride. Hvorfor gjorde jeg det? Vi sjekker ut The Hunger Games, Catching Fire. Ok. Nei, det er ikke Ticket to Ride vi ser på nå. Det er jo The Hunger Games, Catching Fire, Seeds of Rebellion, The Board Game. Lang titel. Men, som du så, tok mye mindre plass enn Ticket to Ride. Men til en gjeld så må du jo zoome for å se egentlig brettet. Jeg har ikke lest bøkene, ok. Men, av det jeg har forstått, dette er fremtiden i USA. Og dette er post-apokalyptisk verden med masse, i stedet for stater da, så har du distrikter rundt omkring. Her er da hovedstaden, hvor alle er rike og alle har det fint, men alle distriktene rundt er litt forskjellige. Men spillet her, det har ingenting med Katniss å gjøre. Dette er jo da rebellen, altså opprørerne i distriktene. Det du skal gjøre da, det er å være en av disse opprørslederne. Det du skal gjøre, det er å samle ressurser med hjelp av de kortene her. Og så skal du løse disse oppgaver, for eksempel stjele et tog eller noe sånt i det området her, eller sabotere et eller annet der, og så får du da rebellpoeng utifra det. Og hvis du i tillegg har klart målet ditt, som du har personlige mål, så får du ekstra poeng for det. Og det er helt hemmelig, så ingen andre vet hva du prøver på. Men problemet er at du vet ikke hva de andre prøver på heller. Og i tillegg så har du disse her soldaterne eller militærfolkene som ødelegger for deg og gjør det enda vanskeligere for å ta ting. The odds are never in your favor. Ja, det er flotte kort, altså, det er det. Jeg var veldig fascinert på den siden der, men de er sånn sinnssykt små da, se da. Dette her er et av disse markørene med sånn telt, det er sånn, vet du om du ser det. Det er telt i midten, så er det 2 trær på siden, og så setter du den sånn da. Det er liksom din basecamp. Det er min tur, og jeg har som mål å prøve å ta et av disse områdene her oppe, altså oppe i nordvest. Og for hvis jeg klarer det, så får jeg bonuspoeng på slutten av spillet. Og dette her er mine ressurser så langt. Du har litt bensin, og du har radio, og verktøy, og lommelykt, og det er sånt. Jeg holder lett å sånn, så er det lett å se. Så jeg trenger bare da å ha, siden det er en ekstra soldater, så koster alt ene mer. Så jeg må ha 4 den grå der, og 3 bensin, og 6 radio for å klare dette her. Har jeg det, tror jeg. Skal vi se, vi har 2, 3, 5, 6. Der er det også bensin. Så da har vi 3 bensin allerede, og 6 sånne, ok. Da trenger jeg bare 3 grå. Vi har allerede 1, 2, 3, nei, 4 må vi ha. 4. Ja, jeg har det alt sammen. Flott, da får jeg alle disse poengene her. Hoi. Og så kommer det da 3 nye i forlagret, som legges ut på brettet, avhengig av hva som sier på det. Men, nå har jeg fått veldig mange poeng på det. Jeg hadde allerede dette her fra før, så nå fikk jeg en til bensin og en ny grå en, så jeg har 2 sånne der. Og så fikk jeg en radio. Nå har jeg 5 forskjellige ressurser, så da kan jeg ta en av disse ekspertbrikkene her som har vært 5 poeng. Du ser her, 5 forskjellige ressurser, 5 poeng, så den tar jeg til meg. Ingen kan ta den frem igjen. Og hvis ikke du kan fullføre noe oppdrag mitt på brettene her, så tar du bare et av de kortene her, eller et derfra. Og det er alt du gjør den turen der. Så enkelt. Så det er ikke så stor tvil på hvorfor jeg sammenlignet deg med Ticket to Ride. Du har egentlig akkurat samme mekanismene. På din tur så trekker du kort, og så kan du spille så mange kort du vil, så lenge det matcher symbolet på kartet her. Og så får du poeng. Og så i tillegg så har du sånn hemmelig sluttscoring, som du avslår på slutten av spillet. Det har du sammenligninger, men her er det ikke noen baner du skal bygge, og du kan ha mange. Mange kan ha i sitt telt da, eller i teltbrikket i samme område. Det er ikke noe problem. Det eneste du vil ha, det er at du har poeng godt i de områdene som du har på slutten. Hvis ikke, så har det ikke vært så mye mer. Og så vil du selvfølgelig ha majoritet i diverse ressursbrikkene her for å vinne sluttspillet med mest poeng. Så dere samarbeider selvfølgelig ikke, for det er dere opprører på, som vil gjøre ting på deres måte. Eller så vil dere bare ha mest prestisje der for å få ledelsen i det siste angrepet, hvem vet. Jeg har ikke lest boka, som sagt, bare sett filmen. Men det her, det er et helt kurant spill, altså. Det er lite, det er kjapt. Du har veldig lite valg i løpet av turen din. Du trekker ett kort, eller spiller det du har hvis det matcher. Du kan spare opp til 13 kort på en gang, men du må ikke spare for lenge, for hvis noen tar ting
som du vil ha før du gjør det, eller legger inn disse soldaterne som gjør at du må ha en til av alle ressursene som er der inne. Da har du ventet for lenge, og så får du kanskje ikke gjøre det du vil. Så du må ikke tenke for langt i spillet her. Det er fint, for det skaper fin flyt i spillet. Men samtidig så er det veldig fort gjort at et område har for eksempel 3 ressursbrikker på en gang, i tillegg til å ha sånne her soldater på seg. Alle spillene samler på akkurat samme, og det går lang tid før det som skjer noe på brettet. For et område så har du 3 brikker, på et annet område 3 brikker, og alle krever masse. Ja, det tar lang tid å få akkurat det som matcher, for det med, hvis med 13 kort så må du ha 10 like, eller 10 riktige, så er ikke det så lett. Men det er egentlig et helt annet spill. Altså, jeg vil jo sammenligne det med Ticket to Ride, uansett hva, for det er veldig like mekanismer, og Ticket to Ride er jo et veldig flott spill. Dette er jo på en måte enklere enn Ticket to Ride igjen, så hvordan liker han det her? Jeg vil nå veie deg litt under Ticket to Ride, altså. Hvis du skal velge mellom 2 spill som har ganske like mekanismer rundt nå, så ikke gå for dette. Men hvis du liker The Hunger Games-serien, altså, og synes temaet er interessant, så går det for dette her. Ingen problem. Det er et greit spill, altså. Det er et flott spill. 2-3 spillere, og det er kjøpt å lære, så du trenger å være verdensmester i brettspill eller noen ting for å skjønne dette her. Så det er en fin liten anbefaling til deg hvis du liker særlig Hunger Games, men i seg selv, helt allerede.